Ni kamper inn I 2023. Hvordan vil du oppsummere den starten vi har fått? Nei, den omtrent som forventet utifra alle eksperter og den preseason vi hadde der vi har vært ustabile. Så den jo svakere enn det trenerteam og spillergruppa har sett for seg og har som ambisjon. Så 10 poeng etter 9 kamper jo ikke noe vi stolte av eller glad for, så det skuffende det, må jeg si. Så har vi heldigvis kommet oss videre I køppen, og slår vi godset på søndag, så har vi 3 poeng mer enn på samme tid I fjor, men det omtrent det samme, så utviklingen resultatmessig ikke der. Hva grunnen til det? Det flere grunner til det, og det sikkert sammensatt. Og det ikke sikkert jeg ser alle grunnene heller, eller vi, men jeg I hvert fall helt sikker på at mangel på kontinuitet det største sammen med forutsigbarhet. Så det alt for endringer I Vålerenga til enhver tid. Det I hvert fall vært I min tid, og jeg snakket litt med Ronny, og det har nok vært tjenestegjerningen før min tid også. Det jo noe vi ser på, må se på for at Vålerenga skal få et potensial som alle snakker om. Og vi jo for så vidt ferdig med å få kontinuitet I laguttaket. Nå har vi ikke nok bare greid å spille 2 kamper på rad med det samme laget, så vi har fortsatt utfordringer med det. Men det ikke sånn at vi bytter på 5-6 mann mellom hver kamp nå. Kanskje 1 og 2, og det fortsatt kontinuitet, så det I ferd med å komme. Jeg føler vi ferdig med å finne en elver som veldig sterk. Men det klart når en mann spiller 16. mai mot Tampkamp, av de som spilte laget året før 16. mai mot Tampkamp, og 7 nye spillere første serierunde kontra første serierunde I fjor, så viser de eksemplene veldig enkelt at vi sliter med spillerstand og greier ikke kontinuitet der. Så det det ene. Det andre at vi har ikke noe kontinuitet til prestasjon. Vi kan være gode en periode. Altså, I fjor hadde vi en midtperiode I sesongen, så vi var veldig gode, og så får vi en dam. Og så hadde vi en svag start. Nå hadde vi en periode vi var veldig gode igjen, og så får vi noe tap, og så kan jeg si vi har kanskje ikke spilt så dårlig, men det resultatene du lever av, og hvorfor blir mangel på kontinuitet I prestasjon, og det tror jeg Bodø-Glimt-kampen ganske godt bilde på det, for der henger vi ikke med ordentlig første gang. Det klart bedre, men I andre gang vi litt bedre enn Glimt faktisk. Fordi at da har vi tilpasset oss mer det nivået, og det nivået har ikke vi på trening som de for de har en sterkere gruppe, og trener med høyere kvalitet, og det gjør at de svinger mindre og har et høyere tempo I kroppen, mens vi trener på et lavere nivå, og da må tilegne oss det tempo når vi møter den type lag. Så gjør vi feil og så videre, for så gode vi ikke da. Det kan nok hende det. Altså, når jeg tok over her, så var det kanskje store talenter som Safaris, Oppegård, Kornic og så videre som forsvant, for man tok opp for få unge spillere. Og så kommer jeg, og så har jeg tatt opp kanskje for mange. Og nå har vi jo 16 akademispillere I stallen, og vi har 17-18 mann under 21 år, og det spennende og bra på mange måter, men samtidig så blir gruppa tynnere og laget svakere, og ikke minst så vil unge spillere variere mer I prestasjon. Du kan ta Magnus Sjøeng som eksempel, han I ferd med å bli en fantastisk keeper, men han har foreløpig ikke gitt oss ekstra poeng, men det kommer til å komme. Odin har vært veldig god I noen kamper, men så har han vært av noen kamper, fordi det første året hans I Eliteserien, og sånn vil det være litt sånn. Summen av de tingene der gjør at vi sliter med kontinuitet I prestasjon. Så hvis vi kan beholde noe, det laget som her, og ikke måtte selge eller kvitte oss med 5-6 mann I sommervinduet igjen, og bygge videre og ha en forutsigbarhet gjennom det, så jeg da sjansen for å få kontinuitet, I hvert fall I troppen og laguttaket, stor. Og etter hvert tror jeg sjansen for å få kontinuitet I prestasjon også større, fordi spillerne som har spilt lite eliteseriefotball, de blir bedre, og de har et klart større utviklingspotensial enn de eldre og de eldste, som kanskje da etter hvert på vei ned.